I så fall har vi totalt ulikt syn på hva bistand faktisk er. Jeg forstår at statsråden snakker på mikronivå. Men skal du løse et problem, så må du snakke på makronivå, slik at folk kan bli uavhengig av bistand. Hvis du sier at du redder 20 millioner mennesker fra sultedøden, men du nesten må redde 50, og så 100, og så befolkningsveksten blir eksplosiv. Det er ikke det vellykket bistand, president. Det er bistand som gjør vondt verre. Det hjelper ingenting å sitte her og si at du redder så mange barn, når det er enda flere barn som sulter neste år. Du må gi ansvar til de som styrer landet sine, til å styre landet, og hvis du går på, har skolegang, men ikke klarer å bruke den kunnskapen du lærer deg i skolen, til å gjøre ditt eget land uavhengig av bistand, gjøre det demokratisk, og slik at du kan skape vekst og næring og initiativ og investering i ditt eget land. Da er ikke det vellykket bistand, president. I så fall har vi totalt ulikt syn på hva bistand faktisk er. Og da er det altså ingen resultatmål, og det er ingen styring.